nu absolut inte rätt på det här. För sist gång, episode 2 av Survival Games kom med väldigt bra för dina raiden här. Kanske jag tänkt att komma över. Nej väl, det vill den inte. Jag har lite lust att på taket så kika om det går att knysa där. Steinhus? Ja. Oj. Det ser ut som jag kan greja det hoppet där. Okej. Hvis vi får knust den da. Ja vel. Haja! Det gikk ikke. Sånn. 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 Wish me banana. Ok. Sånn. Og så skal vi prøve på nytt. Men det kan jeg på en måte prøve. Ja, hvis jeg prøver å hogge ned disse da. Og så kan jeg prøve å lande hvis jeg bygger meg litt ganske riktig opp. Sitt skulle det godt den ha gjort på Minecraft. Så jeg mente liksom sånn sitte, og så... Jaho! Oi, se på livet mine, ja. Kom igjen, kom igjen. Søren da. Outsiders. Skulls heads. Er du klar med? Nei. Kan jeg drepe deg? Ja! Ta det her. Fikk et pigghead da. Blir et pigghead her henger jeg. Ja, det blir et pigghead, ok. Ok, hva? Sånn. Ja. Da betyr det at jeg kan gjøre sånn. Eller sånn. Eller sånn. Nei. Ok, Ok, Raiden. Jeg tror jeg har tatt alt nå. Uten å jeg ikke ta alle pumpkinene. Kanskje jeg kan ta litt. Det var lagt. Ok, skal vi se. Nei. Ok, jeg har nok i veien her. Jeg tror jeg har taket av. Jeg tar disse. Det er greit. Hva faen, mens... Nei, så kommer jeg. Det er lurt å fortsette tilbake nå. Jeg har en hest. Det hadde vært greit hvis jeg kunne fått en sædel. Det hadde vært det beste nå. Jeg hadde hatt hest før alle. Hvem er eieren? Han. Er vi back to back nå?
Ok, da er heimeturen på vei hjem. Heimeturen på vei hjem, faktisk. Ok, jeg, nå kom jeg på at jeg glemte litt dritt her oppe, men det... Nå har han hjulpet meg å finne en tomt. Da sprang det, ja. Litt ekstra superfart. Det er veldig godt for magen. Åja, det var ikke han sitt stein ut. Men jeg vet ikke hvor jeg skal bo. Der skal det være davning. Tenker jeg da. Og så finner jeg ikke noen annen plass her på. Ulgen har liksom tatt den beste plassen. Enderman. Oi. Bare ut til å skite på meg. Oi, jeg har ikke svar det. Au. Får jeg pilbø? Oh, fight! Hjelp! Heia! Heia! Hvem? Kine for spada. Oi, jeg vil ikke kjøpe den ene med. Jo, Ole Kinnar, kan jeg komme inn til deg? Hei, hei, hei. Jeg kan komme inn og... spade. På hyttetur og alt som går an. Jeg skrev det sikkert på feil, men jeg måtte bare... Spawners. Åh, her er det party! Hjelp! Nei! Klo! Klosta! Luk igjen døra! Åh, jeg kan ikke bruke opp ekstra på dere da. Slutt å komme. Ja, jeg vet det! Det er bare... Åh, gidder jeg bare ikke... Like før jeg sprengte litt av Olgunnar sier ut. Åh, seriøst, Olgunnar. Kan ikke du hjelpe meg? Sorry, Olgunnar. Det er litt folk... Jeg har invitert litt. For folk... For masse på party. Ball... Tornunnel KR for sal. Tornunnel KR for sal. Hvorfor sa jeg ikke sal? Det er jo norsk server, herregud, ja. Ja, ok. Fan, nå får jeg masse brød. Okidoki.
Oh. Yana mean the sickly bro skills are. Close the goddamn door. Oi. Nej, jeg skal også slå med. Ja, og mens det begynte å våkne her, ja, så, ok, det er bare ikke.